Hi guys, welcome to the channel. So Battlefield 5 का second chapter हम लोग चालू कर रहे हैं. The last time हमने first chapter किया under no flags and it was awesome. जिसमें butcher and bold policy किस तरह से implement की वो दिखाया गया था. Pretty excited for this. So let's get right into it. काफी अच्छा gameplay रहेगा, I'm sure. Here we go. So as war rages across the globe, Western Europe falls under the shadow of swastika. Germany deploys 400,000 Wehrmacht troops to secure the northern front and dominate Norway's population. Norway's rugged coastline bristles with Astrid and population kept check. Rights are suspended, people disappear. Okay. Let's go for the town. जिसने बनाया म्यूजिक अच्छा मस्त है. NORDLYS. Kan jeg fortelle deg en hemmelighet? Jeg alltid syntes at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da jeg som barn fortalte de meg historier om skapninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsatt i Tyskland. Jeg savner familien min så veldig. Family kom misker deg. Så nå er jeg her igjen. På jakt. Etter de monstrene i skogen. For tre dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid. Ved hjelp av en tekniker her. Okay, 3 days pehle ek British commando troop ne hamla kiya, but they tried to infiltrate, but they were unsuccessful. Sabko maar diya. Vi vet at noen er der ute. So it was Bibi hai. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger I de norske skoger, løytnant. Men da du bør bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva ditt anlegget gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det flere soldater der ute. Altså, du vet ikke, eller du vil ikke vite. Kuch to hua. Jeg anbefaler deg å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet I dette anlegget mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her, I denne bygningen, fatter du? Thank you.
So there is someone जो try कर रहा है घुसने का, infiltrate करने का, और इसे पता है वो कौन है, और I think अपन वो character है. That's her. Find the missing resistance. Okay. Shift to sprint. Oh, this is good. कोई तो मरा है, देखना पड़ेगा कैसे है. ओके, एक बंदा. Detta ser inte bra ut. Lo lo. चार लोग क्या करें? पहले ऊपर वाले को लेते हैं. Gegen sie jetzt. Sie verloren. Oh. Da drin sind sie. Ah. Ek goli maro aram se lo sabko. सी ऊपर क्या है. नीडली करना है तो हम लोग फिर भी. ओ पहले तो अलार्म बंद कर देने का. What? What? पूरा घर उड़ा दिया है लोग. Yeah.
gone. घर उड़ा दिया है ना। What is this? We need something silenced. तभी मजा आएगा. Suppressed. Ooh, not bad. What? Suppressed लिखा था ना? Oh. Let's see. Okay, three men. Gotcha. इसे गोली फेंकता है तो किसी का नजर होगा वो उस तरफ चले जाता है Oh yes, suppressed. Finally, can't even marry this alcohol. Okay, let's go. Større enn jeg trodde. Oh.
Oh, they're coming. They haven't seen us. So let's go. We can't go up. Just saved, okay? Just bacha.
må være her I nærheten. नजदीक आ गया अपन Solveig mamma vad gör du här Solveig följ efter dig prövar rädda livet ditt ja det finns viktigare ting det syns inte jag bli med hem Solveig Solveig Jeg kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig, men vi må finne ut hva det Jeg og du, med nødt og stopper det. Så cheese hun skulle komme, hun skulle pelle Janky også. Kom igjen, følg meg. Hva har skjedd? Skadet I deg? Nei, Weber våger ikke. Jeg for verdifull for han. It's far more valuable. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Vi må unngå dem. Hvor skal vi? Vi må finne noe viktig. Følg meg. Something important. Hvis du hever, jeg skal tro om jeg gjerne seg feil. Vi sikker å skrive på det. Defend Astrid. Kommer snart. Pass døren. Skynd deg! Det kommer flere. Vi må dra. Ikke ennå. Men finn ut hva som foregår. Okay, she found it. Vi må komme oss ut! Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe dem for å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg an kontrollen her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort mer tid. Gå! Dead.
down, one to go. Reload होने का बहुत time लेते हैं ना वैसे. देखो, देवर आवाज. Rendezvous at the bridge. Okay, we need to meet her at the bridge. Alright, let's go. एक बागो बेसिकली ये पॉइंट है ही नहीं वैसा कि वो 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 Står du? इम्पोर्टेंट जो अपने पास है जो बहुत इम्पोर्टेंट है और जो कहीं पे पहुंचाना है. जो मम्मी थी हमारी वो वहाँ पे वही इन्फॉर्मेशन निकालनी है जो हमें दी. वी आर गेटिंग कॉल टू फाइंड हर सोर्स ऑफ की. ओके फाइंड परफेक्ट साइड ऑसम बाय द वे. फाइंड अ की सोर्स दैट्स आवर नेक्स्ट थिंग. Oh, where is the heat source? Oh. Faen, jeg er tom for ammunisjon. Hva da, hva må?
ये रही मैं इसको फॉलो करता हूँ Hello, wait. We'll go where the map suggests. दिख कैसे रहा है शांति से जाएंगे क्या हो रहा
sol. Dramatic, ikke dramatic. Jeg gjorde dette for deg. Du må dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. I'm not surviving. Nei, må ikke stå nå, men... Vi trenger deg, mamma. La meg bli med. Ok. Jeg fortsetter frem med deg. Ok. Men da er vi oppe. Og du kan ha ikke alle det er du. Det er det ikke. Så sad. Så sad. Du kan se deg. Våkne opp! NORDLYS ikke det jeg ser. Solveig, våkne opp! Solveig. क्या है भाई इस बुक में दैट वाज अ नाइस स्क्रीनशॉट Som du kan se de vedlagte dokumentene er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens I en ny forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland I morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå I dine hender. Ta vare på dotteren min, Solveig. Hun yngre enn hun tror hun og hun bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn avhengig av at vattnet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som der. De har mer tungtvann ved kaien. Jeg må ødelegge det før båtene kaster loss mot Tyskland. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Det finnes ingen motstandsbevegelse, mamma. Det bare meg. That's the depot village and something. तीनों जगह पे heavy water का जो भी है वो खत्म करना। Det
ikke laster tungtvannet over lastebilene. Jeg må sørge for at ingen lastebiler drar herfra. Denne kommer jeg til å trenge. Mission complete. Ett igjen. One down. I'll go to the village. Village nazdik dikh raha hai. Torpedo abfeuerte. Verschiebt die hoch. Keine Sorge. Wir sind alle aus gutem Grund hier. Du hörst. Ah, was war? Ich hatte mich. Ich wollte mich mit jemandem sprechen. Du hörst mich. Ich bin chill mit dem. Shanti se. इसको इसको भी लेंगे शांति को ist das eine Leiche warte gell da brannt mir doch einer frag grenade oh Jeg kjærlig på dette. Rapporten nevnte noe med et rødt hus og en metalldør vendt mot havet.
Okay, chalo. That's it. Okay. Let's go to the another place where we have to get heavy water reserves. Thoda kam baat kar raha hoon. Der Kain. Tyskerne oppbevarer tomtene der.
an alle Truppen! Rückzug zum Bunker! Wir müssen das schwere Wasser wegschaffen! Da, Miriam! Er muss kommen in den Bunker! Alarm! Alle Patrouillen müssen das verbliebene schwere Wasser zum Bunker schaffen! Wir werden angegriffen! Okay, this is a bunker. $7.97, okay. That's a bunker? Yeah, that's a bunker. That's the rock and back to the room, eh? बाकी काम भी चल रहा है शांति बैक अगेन तो यही दिख तो रहा था बंकर जैसा और उसी तरफ जा रहे हैं ये भी कम हो रहा है बहुत सारे तरीके करने के यू कैन यूज अ ट्रक जो कि काफ़ी स्लो है यू कैन यूज अ व्हीकल बहुत आवाज़ करती है पर चढ़ जाएंगे अभी कलेक्ट करते हैं सब मर गए हैं इसी प्रकार है ओके सॉरी तुम तो बनेस कल तक जस्ट वेट कर प्रूव लॉग में ना मॉन्स्टर है det ett vapen mamma ja monster är det ett vapen men vad sker hvis ryssarna lagar det för oss eller britterna det är en makt vet du oss du kan höra oss alla hallå verdammt sie sind hier Let's go.
missile are in. थोड़ा बातें करना bad. वैसा बहुत सारे हो गए उनके स्टोरी शो. They are good people who are trying to avoid the war. Hey, but was a vital ingredient in Germany's plan to produce atomic bombs devices. Well, this commando attack would destroy all Norwegian production. Oh, that's how it happened. ओके दोस्तों, सो दिस वाज द सेकंड पार्ट ऑफ बैटलफील्ड 5. थोड़ी सैड एंडिंग थी, बट इट वाज अ नाइस एक्सपीरियंस. सो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, एंड इसका नेक्स्ट मिशन जल्दी ही आएगा. थैंक यू.